Jeg tror han gjør seg til. Nytter ikke å viske det vekk. Jeg har hodetelefonen på meg, vet du. La meg ta et dilemma da, og så får man heller tro på om det er sant eller ikke. Ja. Og det er... Jo, det er fra Ragnhild B. Skråstad. Hei, Ragnhild. Nei, nei, hun heter Ragnhild Bergene Skråstad, studerer ved NTNU, skråstrek, eventuelt jobber på NTNU. Det er der mailadressen hennes kommer fra. Ja. Hun skriver, hei, jeg og samboeren min har i perioden etter at jeg fødte sønnen vår stadig vendt tilbake til diskusjonen om hvor vondt det egentlig er å føde. Mm. Ja. Samboeren min mener det er nok mye vondere å bli sparket i testiklene enn å føde mens jeg har mine tvil. Jeg har derfor et dilemma til dere. Hva hadde dere foretrukket? Føde et gjennomsnittlig barn på 3,5 kilo, altså gitt at man har et fødehøl, da. Vi må... Altså, da må jeg ha et fødehøl først. Fødehøl. For jeg kan sette meg inn i det der. Alle her får et fødehøl i dette dilemmaet. Greit, har det. Vanlig fødehøl som kvinner har. Mm. Om dere vil føde barnet gjennom deres egne eller kvinnelige, altså det spiller ingen rolle. Eller bli sparket i testiklene kontinuerlig, like lenge som en gjennomsnittlig fødsel varer. La oss si da for enkelhets skyld, 8 timer, skriver Ragnhild. Er det så lenge? Ja, det kan være så lenge. Ja, det kan være over 10 timer, og jeg tror gjennomsnittet ligger der, omtrent der. Men akkurat der tror jeg, altså, man har jo ikke disse hylende smerter i 8 timer, altså i 8-10 timer, og det er ikke sånn, altså da tror jeg det er verre å bli sparket kontinuerlig, altså hvert sekund i nøttene i 8 timer, det tror jeg faktisk, hvis jeg skal være, og da, jeg koketerer ikke, eller provoserer ikke, det tror jeg er verre. Ja, det, ja, jeg vil bare si en ting også, bare for premiss for dilemma her, og det er at testiklene blir ikke ødelagt automatisk av denne sparkingen. Nei, okay. For da ville jeg valgt å føde uansett. Men jeg husker jeg spiste en halv kilo ostepopp en gang, og da fikk jeg et slags forstopp. Det er de store baggene, Jeg skal si, halv kilo ostepopp, det er mer enn man tror. Det er sånn man skal si, jeg skal kjøpe 2 hekto med oregano. Vet du hvor mye det er? Nei, hvor mye er det? Jævla mye. Ja, det er så mye, ass. Du kan tenke deg at det er kanskje 4 gram i en sånn vanlig sånn krydderboks. Jeg har også kjøpt en påse med potetgull med paprika her om dagen. Halv kilo, nei, jeg så bare bakpå, så tenkte jeg sånn der, for jeg ser på hvor mye kalorier det var. Per 100 gram så mye, og så mye er i posen. 170 gram! 170 gram! Hva mener du? I hele jævla posen! Det var altså så litt sånn halv kilo. Ja, det er mye ostepopp. Ja. Har du vært på sånn der sånn utsalg, eller sånn fabrikkutsalg? Nei, de selger på masse. Outlet, ostepopp outlet. Ja, men det er så... Nei, de har sånne store poser på ICA og andre steder og sånn Men greien var bare at når det skulle ut, så ble det en slags forstoppelse. Og da følte jeg at jeg fødte en sønn, rett og slett. En ostepopp. Og det var utrevet, for å si det sånn. Hva er det med deg? Nei, men jeg bare tenker da... Vi skjønner at det er utrevet. Det bør ikke eksplisitt si at du fødte en sønn, ostepoppsønn ut av revet. Det vil jeg bare si. Jeg tror ikke det er så veldig vanskelig å føde en ostepoppsønn ut av fødehølet, for det tror jeg er, liksom, det er ganske greit. Ja, men meningen med denne veldig private og personlige historien var jo på en måte for å si at jeg kunne da leve meg inn i hvordan det måtte være for en kvinne. Jeg tror det ikke. Jeg tror det ikke. Jeg slapp riene for å si det sånn. Du slapp å bruke sånn krem, sånn som løser opp kjøtt og sånn, mellom kjøttkrem og sånn. Det brukte jeg. Det brukte jeg. For å få den ut, så måtte du bruke... Ja, jeg måtte det. Det var ikke keisersnitt, eller? Nei, ok. Men jeg måtte sys sammen. Du måtte sys. Er du voksen? I går lærte jeg bare holo. Og i dag ler jeg på en voksen måte. Le lavere. Vær ferdig med latter nå. Jeg tror altså selvfølgelig et hån mot alle kvinner som har født gjennom sin egen fødekanal. At du sier at du har spist ostepopp, og så gikk jeg på do etterpå, så var det, kunne jeg identifisere meg hvordan det er å føde. Det er jo, jeg skryter jo ikke av at han var så veldig stor. Det var bare, og for tidlig født. Men det... Han lå i kuvøset på grunn. Men han døde dessverre. Og du som hadde kjøpt så mye utstyr og sånn. På babyshop og handlet til lille ostepoppen. Herregud. Ja, ok. Men det jeg liker litt er ydmykheten til Ragnhild her i dilemma, at hun på en måte, ja, hun stiller seg undrende, hva ville man faktisk valgt? Ja. Og jeg ville nok valgt, altså, og dette er ikke for å være overpå eller noe sånt, jeg ville nok valgt å føde gjennomsnittlig barn på 3,5 kilo gjennom føde. Ja, det er litt liksom selve opplevelsen også, og det jeg tror jeg er litt sånn som en... det er ikke et mirakel å bli sparket til testiklene i 8 timer. Nei, men sikkert føles som et mirakel når du er ferdig. Ja, det er godt sagt. Ok, vi går for fødsel. Vi går for fødsel. Ja. Og ikke bli sparket til testiklene hvert sekund i 8 timer.